justisminister Tor Mikkel Wara, FRP, som tok over justisdepartementet i april i år, har ansvaret for hvordan vergemålsordningen fungerer. Foto, Hanna Kristin Jardar, les hele innriks 201811160306:03:37. Allerede i januar ville fylkesmennene vite hva de skulle gjøre med saker der personer kan ha fått verger mot sin vilje. De har ikke fått svar. Onsdag varslet justisminister Tor Mikkel Wara, FRP, at han vil endre loven for å sikre at ingen skal få vergemål mot sin vilje. Innrømmet samtidig at loven i flere år har blitt praktisert feil. Det er fylkesmennene som oppretter vergemål. De har ment at de ikke trenger å lytte til protester dersom personen det gjelder ikke er samtykkekompetent, altså hvis han eller hun ikke er i stand til å forstå hva et vergemål er. Fagorganet Statens sivilrettsforvaltning har tolket loven fra 2013 på samme måte. Ingen vet hvor mange som har fått en verge uten å ønske det. VG har avdekket at over 9000 personer er registrert uten samtykkekompetanse de siste 5 årene. Trolig er bare et fåtall av disse snakket med. Ny vurdering: for et år siden begynte myndighetene å snu. Under en fagsamling for alle fylkesmenn i november i fjor, signaliserte sivilrettsforvaltningen at loven nå skulle forstås på en annen måte. Alle vergemål skulle være frivillig. Selv om du manglet samtykkekompetanse, skulle eventuelle protester bli hørt. Dersom det skulle brukes tvang, skulle saken behandles av domstolen. Ifølge e-poster VG har fått innsyn i, hadde staten noen måneder tidligere blitt stevnet av 2 personer som ikke ønsket vergemål. I forkant av fagsamlingen var beskjeden fra Justisdepartementet tydelig. Departementet er opptatt av å hindre at det skjer tvang innenfor rammen av et ordinært vergemål. Unntaket fra kravet til samtykke kan ikke praktiseres slik at ordinære vergemål opprettes eller opprettholdes når det fremstår som klart at den det gjelder, ikke ønsker vergemålet, het det i en e-post fra Torunn Bolstad, direktør i sivilavdelingen. Store konsekvenser: fylkesmennene mente beskjeden de fikk var så oppsiktsvekkende at de ba om en avklaring fra Justisdepartementet. I et brev i januar advarte de om følgene det ville få for en rekke vergemål. Spørsmålet er som nevnt av stor betydning, og en endring av forståelsen i tråd med SRFs syn vil få store konsekvenser også for allerede eksisterende vergemål, het det i et brev fra 4 fylkesmennsembeter, med tilslutning fra de andre. De skrev videre at de tvilte på at den nye forståelsen av loven var riktig. Dersom departementet støtter SRFs lovforståelse, vil det være behov for klargjøringer med hensyn til håndteringen av tidligere saker. Skal disse sakene behandles på nytt, og hvilke prioriteringer skal i så fall legges til grunn med hensyn til gjennomgang av eldre saker og nye saker? Ingen føring er. I mars i år kom Justisdepartementet med en lovtolkning som støttet opp under den nye forståelse av loven. Men fylkesmennene fikk aldri noe svar på hva de skulle gjøre med de gamle sakene. Nei, dette ble ikke berørt da uttalelsen fra Justisdepartementet ble sendt oss i mars, sier underdirektør ved Fylkesmannen i Nordland, Trond Gården, som var en av 4 som skrev under brevet. Statens sivilrettsforvaltning har innrømmet at det vil være eksisterende vergemål som er opprettet mot noens vilje. Barn sier de gjerne skulle gjort en gjennomgang, men at de ikke har nok ressurser. Det vi systematisk har gjort, er å gjennomgå saker der vi skal gjøre endringer, for eksempel når det skal byttes verge eller mandatet skal endres. I januar ba også Statens sivilrettsforvaltning, SRF, departementet ta stilling til hva man skulle gjøre med tidligere saker. Det må vurderes nærmere om det er nødvendig å gå gjennom løpende vergemål hvor det ikke kommer inn protester, men SRF antar i utgangspunktet at det neppe vil være nødvendig, skrev fagorganet. VG har spurt justisministeren om fylkesmennene fikk svar på spørsmålet sitt.
I en e-post skriver Justisdepartementet at brevet ble besvart i form av lovtolkningen i mars. Videre skriver departementet at SRF i april ble bedt om å gjøre løpende vurderinger om hvordan målene på vergemålsområdet skal nås. Fakta om vergemålsloven: en ny vergemålslov trådte i kraft i juli 2013. Den skulle sørge for økt rettssikkerhet og selvbestemmelse for den enkelte. Loven krever samtykke fra den som skal ha verge, med mindre det kunne antas at den det gjaldt ikke er i stand til å forstå hva et samtykke innebærer. Hvis det er tilfelle, har loven blitt tolket dit at vergemål kan opprettes også dersom han eller hun motsetter seg det. I mars i år uttalte lovavdelingen i Justisdepartementet, under tvil, at loven ikke kan tolkes slik. I oktober svarte Sivilombudsmannen at den er uenig. Onsdag denne uken varslet justisminister Tor Mikkel Wara at han vil endre loven for å rydde unna all tvil om spørsmålet. Ber om granskning. Arbeiderpartiet og SV har krevd en full gjennomgang for å finne ut hvor mange av de 9000 som kan ha fått verge mot sin vilje. Men justisminister Tor Mikkel Wara, FRP, vil ikke gi noen lovnader. Vi har stilt oss spørsmål om hva det er naturlig å gå gjennom av eldre saker, men vi har blitt enige om at vi tar den diskusjonen etter tolga granskningen, sa Wara til VG onsdag. SRF ber personer som har fått verge mot sin vilje, om å klage til fylkesmannen. Det avgjørende er om personen som har verge selv ønsker vergemål i dag. Dette kan være endret siden den gangen vergemålet ble opprettet. Derfor er det ikke nødvendigvis hensiktsmessig å gjennomgå det store antallet gamle saker, sa avdelingsdirektør Line Schein Mogenstad til VG onsdag. Her kan du lese mer om Tolga-saken. Tolga, Justisdepartementet, Tor Mikkel Wara.